Jeg noen mil nord for Vennesla og nærmer et vakkert område som heter Oggevann. Der har Maria Arredondo en hytte, og jeg skal møte henne der. Den jenta som slo gjennom med et brak som 16-åring. Etter en stund så ble det nesten helt stille. Og i dag jeg veldig spent på å høre hva som skjedde. Hytta til Maria ligger et stykke ute i Oggevann, og for å komme dit må vi kjøre båt. Og på brygga venter Marias mann Torstein. Du er på plass. For å ta meg med ut til den vakre plass. Skal vi langt? Nei, ikke så veldig. Maria og Torstein skal snart bli foreldre for første gang, og bruker nå mesteparten av tiden på å pusse opp hytta, og forberede det store som skal skje om noen få måneder. Perfekt! Hæ? Fergemann. Jeg går opp og hilser på kona, jeg. Gjør det. Er greit? Det er jo liksom først ned på Sørlandet, så opp i skauen, og så til dette paradiset. Oi! Så velkommen til Oggevann. Her er hytta vår. Får jeg lov å se? Ja, selvfølgelig. Og så er det varmere her enn jeg trodde. Jeg tok meg jakke. Ja, her er det ganske... Er det lov det? Det er til ære for deg, altså. Her, ja. Velkommen. Maria Arredondos karriere starter i 2000, etter å ha blitt oppdaget som 14-åring. To år etter kommer hennes første singel, og en heftig artistkarriere skyter fart. På grunn av sin unge alder og sin vakre stemme blir hun raskt et yndet intervjuobjekt, og sammen med blant annet Christian Ingebrigtsen ble hun en av våre mest spilte artister. Siden hennes første singel ble sluppet i 2002, har hun produsert 6 album og gitt ut 19 singler og deltatt på en rekke samleplater. I tillegg høstet hun gode kritikker for hovedrollen i Sound & Music i 2008. Men i 2009 ble det brått stille rundt Maria. Og i dag skal det handle mye om hva som skjedde med den vakre sørlendingen, og hvordan karrieren brått kunne vært over allerede før den hadde begynt. Du, livet har en begynnelse. Og det tenker vi, det er her. Ja. Og så tror du ikke at det er slutt enda. Mhm. Men der du er nå er omtrent her. Ja. Og imellom der er ditt 32 år lange liv. Mm-hmm. Opptur og nedturer. Mm. Og så må du ta meg med fra starten. Ja. Dette er ditt liv. De 6 første årene var bare, de var bare helt fantastiske. Så jeg ville jo egentlig si at da var det sånn. Du er der, ja. Ja. De 5-6 første årene? 6 første årene var helt fantastisk. Og så, hvis en tar konfirmasjonstida, for konfirmasjonstida, det er jo der jeg da signerer min første kontrakt. Så tidlig? I konfirmasjonstiden? Og her har du blitt den vi liksom kjenner som artisten Arredondo. Ja. Betyr det at sangen har liksom fulgt deg hele veien, og du har vært sånn syngende jente som synger i alle sammenhenger? Ja, altså nei, overhovedet ikke. Jeg var veldig genert. Sånn at jeg sang ikke i kor. Jeg prøvde et par ganger, men jeg synes det var ferdelig flaut. Så det var jeg med på et par ganger, men det funket ikke. Og så sang jeg litt innimellom, men det var veldig sjeldent. I hvilke sammenhenger? Det kunne være kanskje under en gudstjeneste eller i et familieselskap. Men det var veldig, veldig lite. Men så var det en lærer som lurte meg opp til å synge foran klassen mot at jeg skulle få 2 bokser med Backstreet Boys. Sånn cola-bokser. Og så gjorde jeg det. Dette er ungdomsskolen? Det er barneskolen. 12 år var jeg. Etter det så var det 2 år som jeg egentlig sang på nesten det som var å synge på i Vennesla. Maria vokser opp i Vennesla med mor og besteforeldre, der frikirken var en viktig del av barndommen. Siden karrieren startet der, er det endeholdplassen vår. Men først skal vi hente opp gamle minner i Vennesla sentrum. Hvordan var du som barn? Jeg var veldig vestlig voksen. Jeg elsket å være med voksne. Jeg elsket å liksom se på filmer sammen med mamma. Jeg så aldri tegnefilmer. Jeg synes jeg var kjedelig. Og jeg elsket liksom, hvis mamma hadde syforening, så satte jeg ut i ganga og gjemt bak døra. Jeg vet ikke om jeg var så gjemt, men jeg følte i hvert fall det selv. Og liksom sitte og høre på voksensamtale. Sånn som de 6 første årene, så vokste jeg opp. Altså, med mamma, vi bodde oppe, så bodde oldefaren min i underetasjen. Og onkelen til mamma, med hans sine barn, i
i et påbygg på siden. Dette er jo da kulturhuset, altså samfunnshuset. Det er helt nytt, eller? Ja, altså denne delen er ny. Og så har de heldigvis bevart scenen der inne, så man bare er jo ikke så glad i forandringen. Nei, ikke si det. Men ja, og det var egentlig her jeg hadde en av mine første opptredene. Her inne? Mm. Inne på den scenen. Går det an å se? Ja, jeg kan prøve. Jeg likte dette, altså. Men du sier at det er noe gammelt i dette nye, da? Ja. Så se her, vet du. Dette er kulturhussalen, eller? Ja, vi kalte det for samfunnshuset. Og det var liksom en av de første scenene som jeg sto på. Hvor gammel var du? Da var jeg 13, hvis ikke jeg var 12, kanskje, første gangen. Jeg var blant annet med på en sånn kulturmønstring. Og jeg gjorde en jobb her etter jeg begynte å jobbe med musikk. Og da kjente jeg liksom at jeg ble like nervøs. Nei. Da, som den gangen. Og jeg tror liksom rommet... Jeg bare husker følelsen i rommet. Nå sier du liksom du signerte første kontrakt. Hva var det som førte det til det ene og til det andre? Det var min manager som kontaktet meg når jeg var 14 år. Han hadde hørt om meg gjennom en konsert jeg hadde gjort. Han var sammen med ei fra Vennesla. Det var hennes søster som hadde tipset han. Og de ringte og spurte meg om jeg ville komme inn til Oslo og prøve å synge i studio. Jeg kom inn, og så sa han, vil du vite hvem vi egentlig er? Ja, jeg var veldig nysgjerrig på det, liksom. Ja, nei, for vi jobber med sånn og sånn, og vi har veldig lyst til å signere en managementkontrakt på det. Så kom de ned til Vennesla samme uka, skrev kontrakt med mamma di, og så begynte jeg å reise til Oslo og til Stockholm. Det var liksom der jeg spilte inn. Jeg hadde jo aldri vært på ferie i mitt liv, jeg hadde aldri flynt før. Hun jenta som hadde vært arvedronninga, jeg fikk plutselig gå inn på Only og være moda. Så fikk jeg velge alt tøy jeg ville ha, og bo på noe suite i Stockholm. Og så begynte jeg da å jobbe mot mitt første album, som jeg brukte nesten 3 år på. Så jeg tror jeg trengte den tiden. Men du reiste jo ikke bare til Oslo eller Stockholm. Du flytta vel tidligere, gjorde du ikke det? Mm. Men først, som 16-åring, hvem var det som liksom tok imot deg, tok ansvar for deg i Oslo da? Det var Bodde du bare plutselig på hybel, eller? Nei, jeg flyttet hjem til min manager. Det gjorde du. Og hans kommende kone. Ja. Ja. Så de ble på en måte et slags reserve, ja, foreldrepar mens du var der inne? Mm. Og det var liksom, jeg pakket en koffert, halvannen koffert, tror jeg. Sikkert det er only tøy jeg hadde fått. Og så kom jeg inn til de der, og så var det sånn mye overgang, og plutselig etter et halvt år så skjønte jeg at nå bor jeg jo her. Og det første halvåret så var jeg hjemme 2 ganger. Det var 2 helger, hvor jeg kom hjem fredag kveld og reiste igjen søndag ettermiddag. Så det var heavy, altså. Vekk ifra familie, venner. Samtidig så er det liksom drømmen som oppfylles. Ja. Stjerna blir født. Ja. Og så har du det bra i dette, eller har du det ikke? Hvordan skal jeg høre det? Jeg var veldig redd. Det var litt sånn ambivalent at jeg opplevde alle de tingene. Jeg fikk gå inn i en butikk og velge masse tøy. Jeg fikk reise masse, jeg fikk sett nye plasser. Jeg fikk jobbe med fantastiske mennesker som hadde gjort mye. Det var så overveldende at jeg, lille Maria, skulle få alle disse mulighetene. Også, men så var jeg livredd. Og var livredd. Ja. Og var livredd. Mm. Smiling alone.
blir helt satt ut. En liten bit. Du skjønte når du sang den første gangen, det skjer noe i dette rommet når du synger. Det skjønte du. Ja. Jo, det kan godt hende det, altså. I dream Se her, vet du. Sitter mor. Og venter. Hei. Hei, Maria. Hallo. Dette mor. Så fint å se deg. Ja, det mener jeg virkelig, for nå har jeg vært sammen med Maria et par dager. Og hun forteller jo og forteller jo, og så danner man seg jo et inntrykk. Ja. Maria reiste til Oslo 16 år gammel. Ja, begynte å reise når 14. Knapt nok det, ja. 14. Hvordan var det? Hvordan i all verden tok du sjansen på det? Nei, du, jeg har tenkt på det mange ganger, spesielt de siste dagen, så tenkte jeg, hva hvis jeg skulle ha velgt om igjen, hadde jeg gjort det samme? Jeg vet ikke. Men hun ville det så veldig sterkt, og jeg visste jo at hun burde trygge folk, og at hun tok vare på henne, men det var jo bare gjennom telefonen. De første årene så hun så lite, så det er så mye tårbar, du ikke aner det. Er det sant? Ja. Men så ville hun jo så gjennom dette her nå. Hun ville bare synge, og hun ville bare det, men det var mange tøffe år. Jeg visste hun ble varetatt, men alligevel, hun gikk jo glipp litt av ungdommen, og jeg gikk jo veldig mye glipp av hos i ungdomstid, egentlig, i den tiden. Når jeg tenker tilbake på de årene, så tenker jeg tilbake på studio og forberedelse, øving, øv på engelsk, dansetime, bandøvelse, reise. Og utenom det, så er det dette rommet som jeg var på. Jeg hadde liksom mitt eget rom i Oslo, og det er liksom veldig, veldig ensomt. Var det et godt rom? Ensomt. Ensomt. Forferdelig ensomt. Var Gud på det rommet? Ja. Det ensomme rommet? Ja. På hvilken måte? Nei, for det var liksom bare en del av meg. Altså. Og ofte så er det jo litt sånn at i de kjipeste årene, eller de kjipeste stundene, så er jo da en kanskje føler mer nærhet til Gud. Mens når man har det veldig fint, så er han der hele tiden jo. Men da har han ikke den der desperate trangen til å være nær han. Men det hadde jeg nok der, det var veldig trygt. Og det gjorde jo at jeg kunne holde ut den ensomheten. Den gjorde jo suksess. Og alt gikk jo så det suste. Selv så beskriver Maria den perioden at hun var veldig ensom. Og det var det som var det verste. Og skjønte du det? Ja, for det var det som var det verste. En gang fortalte hun meg at hun var med meg voksne hele tiden. Og det var det som var så vondt. Jeg ville så gjerne hun skulle få noen veninene på sin alder, for det var alt for mye voksne rundt henne, egentlig. Så hver gang hun var hjemme, så maste jeg veldig på, du må treffe veninene og sånn og sånn. Og jeg vet ikke mange ganger om jeg hadde lyst til å hente det. Men du var så bestemt at dette skulle hun gjøre. Og det var jo selvfølgelig en unik sjanse. Det var jo liksom en av en million som fader en sjanse, når fader rett opp i hendene. Og så vil du lage plader. Men så er det jo mange som ikke tenker på alt det bag der. Ja. Maria lykkes med flere av sine utgivelser, og utover på 2000-tallet blir hun mer og mer populær. Men samtidig som hun har suksess, sliter Maria. Og etter hvert begynner det å bli veldig tungt for den unge sørlandsjenta.
plutselig bare en dag så sa det stopp. Jeg orka ingenting. Pakka kofferten, reiste hjem til mamma og de. Og lå på jenterommet og kikka i veggen i om det var 3 eller 4 måneder, eller hva det var for noe. Kan du si litt hvordan en sånn dag så ut for deg, hvor du bare ligger på sofaen hjemme? Var du deprimert? Ja. Deprimert, redd, sliten. Det var begrensa hvor mye jeg orka ta tak i hver dag. Fikk du noe hjelp? Jeg fikk være hjemme i Vennesla, og dette er 2009. Sånn gikk egentlig dagene. Jeg bare orka ikke mer. Du har snakket noe om at troen betyr mest for deg i de mørke dagene. At det er da Gud er nærmest. Hvordan forholder du deg til Gud i en sånn periode? Hører du noe? Sier du noe? Er det taust nærvær? Akkurat det tenker jeg at det blir for nært. Hva som skjer bak den lukka døra, det tenker jeg at jeg er ikke klar for å åpne den døra for noen andre. Men han er veldig, det er veldig fint inni det rommet for min del. I regnværet. Ja. Hæ? Det skifter i været her. Ja, noe så veldig. Fra sol til skygge til regn. Det ser jo helt nytt ut. Velkommen, ja. Her inne er det sånn som det, altså nesten sånn som det alltid har vært. Dette er et kirkerom. Mm. Du har jo sagt at det har vært perioder hvor det har vært ordentlig sånn mørkt i livet. Hvor du ikke orka noen ting og ikke klarte å se fremover. Så hadde jeg vel da tenkt at da skulle Gud være borte. Mm. Iallfall ikke merkbart til stede i de periodene. Men for deg virker det som det er motsatt. Mm. Hva kommer det av? Eller hva skyldes det? Nei, altså, det tenker jeg jo egentlig bare at det er min skyld. At Gud er der hele tida på den samme måten. Og så er det meg som velger hvor mye jeg ønsker å bruke tid på det. Og stillheten og Men ja, kanskje jeg har vært mer At jeg trengte han mer. At jeg har vært mer desperat etter å kjenne hans nærvær i mitt liv når ting har vært mørkt. Det å kunne strekke seg etter noe større, altså se en større mening med alt. Mm. Altså, det kan ikke være sånn at jeg enten skal gjøre musikk og liksom kjenne på den der vonde følelsen, eller at jeg skal hjem til mamma og ligge på jenterommet. Det må være noe imellom der. Og så viktig er ikke musikken. At dette her skal bli utfallet. At jeg skal ligge her. Så da begynte jeg å engasjere meg i en kirke. Veldig forsiktig. Heggedal. Så da begynte jeg å jobbe med noen konfirmanter og ungdommer. Bygd rundt en forestilling, da. Så da fikk jeg stå bak og hjelpe andre frem. Og jeg var der. Plutselig så var 3 år gått. Men sakte, men sikkert så begynte jeg jo sjøl å nærme meg scenen selv. Og jeg gjorde noen få lukka jobber på de 3 årene. Og jeg holdt på med en ny plate som jeg kalte 'Heime nå'. Som på en måte var Jeg hadde behov for å fortelle litt av historien min. Hva som hadde vært, og at det sa stopp, og veien min tilbake igjen. Men uten å på en måte utlevere meg.
du trygg i troen? Ja. Det er. Hva innebærer det? At troen min, altså, han er der. Han har alltid vært der, og skal alltid være der. Han har vært der på toppen, og han er der i bunnen. Det er noe større enn meg selv, og alt jeg kan se rundt meg, og her rundt meg. Og det synes jeg er veldig fint. Det heter vel i din sang, da, Heime nå. Ja. Mm. Og dette var reisen hjem. Ja. Mm. Og da er det jo dumt å gå, men ja. Det må vi. Tusen takk skal du ha. Du, jeg gjør sånn. Kan du ta med deg? Ja, det er jo kanskje lurt. Du må passe litt på deg, vet du. Ja. Som jeg strevde og kofte, det var langt.